Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til dette seminaret på innsiden av FNs klimapanels rapporter. Velkommen til alle dere som her, og velkommen til dere som følger oss på nettet. And a very special welcome to Professor Chris Field. I know I was supposed to say also welcome to Professor Ottmar Eidenhofer. But sadly, even IPCC scientists can get sick sometimes. And Eidenhofer, sadly, has got the flu and is home in his bed in Germany. But the good news is that Professor Thomas Bruckner, who is coordinating lead author of Chapter 7, Energy Systems, in the third assessment report, is luckily very flexible and is here with us today. So we are grateful to both Professor Chris Field and Professor Thomas Bruckner that you're able to come and share two whole days with us here in Norway. We have translators throughout the whole day, so I'll be impolite to you and switch back to Norwegian. Vi i Miljødirektoratet arrangerer denne konferansen sammen med Cicero Senter for klimaforskning, Universitetet i Oslo, Havforskningsinstituttet, Norges teknisk naturvitenskapelige universitet og Norges miljø- og biovitenskapelige universitet. Vi i Miljødirektoratet, vi har ansvar på en måte knutepunktet for arbeidet med FNs klimapanel i Norge. Vi blander oss ikke inn i det faglige innholdet, det det fullt og helt forskerne som har ansvaret for. Men vi tilrettelegger for prosessen, vi koordinerer arbeid med nominering av forskere, med høringsprosesser. Og vi spesielt opptatt av å jobbe med formidling av innhold i rapportene, sånn som her i dag. Vi har en spennende dag foran oss med mange interessante foredrag og parallellsesjoner. Før jeg slipper den internasjonale ekspertisen til, så skal jeg bare si litt grann for å prøve å sette disse to delrapportene inn i kontekst. Den første hovedrapporten fra FNs klimapanel kom i 1990, og det altså den femte hovedrapporten som blir lagt fram nå i år. Det vitenskapelige grunnlaget, delrapport 1, kom i høst, og så kom delrapport 2 om virkninger, tilpassning og sårbarhet. Den kom 31. mars, og bare 14 dager etterpå, på Palmesøndag, så kom rapporten om tiltak og virkemidler for å redusere utslippene. Så kommer det en synteserapport som bringer det hele sammen i en helhet. Den kommer til høsten. Og så vil disse rapportene være et superviktig beslutningsgrunnlag for de videre klimaforhandlingene. Det skal være møte i Lima nå til vinteren, og så det aller viktigste møtet vil være partsmøtet i Paris i 2015. Det er da verdens ledere har bestemt seg for at de skal klare å få på plass en ny forpliktende internasjonal avtale. Alle de tidligere fire hovedrapportene fra FNs klimapanel har hatt stor innvirkning på politiske beslutningsprosesser og på forhandlingene under klimakonvensjonen. Så jeg håper inderlig også denne rapporten får det. Jeg er ikke i tvil om at den kommer til å få stor betydning. Veien fram til disse rapportene er lang og solid. Det er flere, og som dere vet, FNs klimapanel som panel driver ikke egen forskning, men det er forskere fra hele verden som setter sammen og utgjør panelet, som går gjennom all publisert vitenskapelig materiale fra hele verden med relevans for dette fagområdet, og så setter de det sammen i disse store fagrapportene. Det er mer enn 30 000 forskningsartikler som er grunnlaget for de tre rapportene. Hver av dem er på over 1000 sider. Det er veldig grundige høringsprosesser hvor både myndigheter og forskere og eksperter fra hele verden kan kommentere på utkastet rapport, stille spørsmål, be om oppklaringer, be om at tabeller forklares eller flyttes og så videre. Og det er et forskerteam som går gjennom og kommenterer og forholder seg til absolutt alle kommentarene som kommer inn i høringsrunden. Det lages et teknisk sammendrag som er på sånn ca. 80 sider, og så dette summary for policymakers som er på 30 sider, som blir forhandlet ord for ord i plenumsmøtene, hvor forskerne har veto. Landenes myndighetsrepresentanter kan ikke foreslå tekst der som ikke er i samsvar med de underliggende fagrapportene. 110 land deltar i dette samarbeidet. Det er verdens aller største vitenskapelige dugnad.
Seminaret handler i hovedsak om rapport nummer 2 og 3, så jeg tar et lite sveip innom den første rapporten som kom i høst. Forskerne i verden er tindrende klare. Klimaendringene skjer nå. Vi snakker ikke lenger om barnebarna våre. Men akkurat nå, i dag, nå varmes atmosfæren og havet opp. Nå smelter snø og is, og nå stiger havet. Verdens gjennomsnittstemperatur har blitt 0,85 grader høyere siden førindustriell tid, og så har verdens ledere blitt enige om at det er et mål at den ikke skal øke med mer enn 2 grader. Klimapanelet er også helt tydelig på at det er den menneskelige aktiviteten som er hovedårsaken til de endringene i klimaet vi ser. De sier at de har 95-100% sannsynlighet for det, og det er så sikre som forskere kan bli. Jeg så en amerikansk forsker som sammenlignet det, er like sikre som han er på Darwins utviklingslære, og den legger vel de fleste av oss til grunn. Utslippene som har vært frem til i dag kan vi ikke gjøre noe med. De er allerede akkumulert i atmosfæren. Men hvor store utslipp verden skal ha fremover, det er det vi som bestemmer. Vi, da mener jeg verden, ikke bare oss i dette rommet. Hadde det vært så enkelt, så hadde vi sikkert fått fortgang i det. FNs klimapanel presenterer i hovedsak globale gjennomsnitt. Og så skjuler det seg store regionale forskjeller. Og dessverre er det sånn at på mange måter er de fattigste landene i verden som har hatt minst utslipp og som i minst grad er to blame for klimaendringene, som får de største og hardeste konsekvensene av det. Norge, vi er privilegierte og ligger godt til rette, men vi blir også rammet. Faktisk er det sånn at temperaturstigningen, altså det blir både varmere og våtere i Norge enn gjennomsnittet globalt. Temperaturen øker mer nærmere polområdene, så det blir varmere lenger nord. Det blir også varmere i innlandet. Og ifølge FNs klimapanel kan temperaturen komme til å bli opp til 10 grader varmere i polare strøk. Og der især i Norge, intens nedbør, både mer nedbør og at alt sammen kommer veldig fort på en gang, som blir blant de største utfordringene for oss, med mer flom, mer overvann og mer skredrisiko. Vi i Miljødirektoratet har fått en utvidet koordinerende nasjonal rolle på arbeidet med klimatilpassning, og som ledd i det arbeidet så jobber vi for å få på plass en fornyet og oppdatert versjon av en tidligere rapport om klima i Norge år 2100, som innebærer at vi altså lager nasjonale framskrivninger på grunnlag av FN Klimapanels hovedrapport, som forteller oss mer detaljert hvilke endringer vi kan forvente hvor i Norge. Arbeidet med den rapporten er i samarbeid med Norsk Klimaservicesenter, Kartverket, DSB og NVE, og vi regner med å ha den ferdig til våren, første halvår 2015. Det blir en viktig rapport for norske forhold. Tilbake til verden. FNs klimapanel er flinke til å få fram at vi har et valg på hvordan framtiden vil bli. Den skisserer ulike utslippsbaner, altså mengden utslipp fremover, og hvordan klimaet på jorden vil respondere på ulike mengder utslipp av klimagasser. Det er den blå utviklingsbanen vi har sagt at vi ønsker oss i verden. Det er den utviklingen som med 66% sannsynlighet fører til at vi klarer å nå 2-gradersmålet. Den første delrapporten introduserer et slags karbonbudsjett, altså et tall for hvor mye klimagasser kan atmosfæren tåle å ha hvis vi skal klare å nå 2-gradersmålet. Og det budsjettet er ganske godt fylt opp allerede, og forskerne forteller oss at vi har bare 15-30 år igjen med den mengden utslipp vi holder på med nå for tiden. Hvis vi skal klare å nå 2-gradersmålet, da må det være full stopp om 15-30 år. Så det er ekstremt behov for å få utslippspila til å peke nedover. Den røde pila her, det er den utviklingsbanen verden er på nå. Dette er business as usual, som fører oss til mer enn 4 graders oppvarming. Så vi velger, verden velger hva slags verden vi skal overlate til våre barnebarn og oldebarn. Det er avhengig av hvordan vi klarer å jobbe for å begrense utslippene våre.
Nå har jeg en litt vanskelig figur, men den forteller egentlig mye av det samme som den forrige, men fordelt litt på sektorer. Hvor den, og så blir det høyre og venstre, blir jeg forvirret, men den ene, A, den viser utviklingen business as usual, hvordan det går hvis vi ikke gjør noe. Da vi på vei rett oppover, og så viser den andre her den utviklingen vi må ha. Dette er basert på en litt sånn bearbeiding av noen av figurene fra andre eller tredje delrapport. Utslippene må dramatisk ned innenfor alle sektorer i samfunnet, og dere ser av denne figuren at vi også må ned i det jeg kaller karbonnegativ, altså vi må fange mer utslippsgasser fra atmosfæren, eller CO2 fra atmosfæren, karbonnegativ. Det er mulig å få til dette, men det er ingen tvil om at budskapet fra FNs klimapanel er klar på at det er drastiske ting som må til i hele verden, innenfor alle sektorer i samfunnet. Og det handler om hvordan en sånn kake skal se ut. Dette er den norske utslippskaka. Alle land har en sånn utslippskake, og den ser litt ulik ut. Den oransje lille kaka som heter energiforsyning, det er i de aller fleste land den største kaka. De aller fleste land har størst utslipp knyttet til å produsere elektrisitet, og de aller fleste land produserer det meste av elektrisiteten sin fra fossile energikilder, selv om stadig flere land beveger seg i retning av mer fornybar. I Norge så er vi så sinnssykt heldige fra naturens side at vi har høye fjell og vann som faller, så vi har omtrent verdens reneste elektrisitetsproduksjon, og sånn som 99% av energien vår er fornybar fordi vi er så heldige å ha all vannkraften, så den kaka er liten hos oss sammenlignet med de fleste andre land. Og så har vi en stor kake som også er annerledes enn mange land, det er den olje- og gasskakestykket. Den utgjør 26% av utslippene våre. Det vi finner i Nordsjøen har gjort at vi er blant de aller rikeste landene i verden, men det gjør også at vi har høye utslipp per innbygger sammenlignet med mange andre land, til tross for at vi har verdens reneste energiproduksjon. Nå har Stortinget tatt noen beslutninger som innebærer at man ikke vil slippe til nye store punktutslipp offshore, ikke låse oss inne i langsiktige utslipp. Det er bra, og så kommer det til å måtte gjøres mange andre av den typen tiltak for å redusere hele kaka, så alle kakestykkene i Norge og i alle andre land blir mindre. Det politiske målet i Norge, som Stortinget har blitt enige om, den beveget seg helt selv, det er å redusere klimagassene våre med 30% i forhold til 1990, hvor om lag 2/3 skal tas hjemme. Altså dette målet om at vi skal ned til 45-47 millioner tonn. Så blir vi bedt om av regjeringen om å analysere hvordan ligger vi an i forhold til dette. Og så viste vår analyse som vi la fram i mars i år, jo, det er iverksatt en lang rekke tiltak og virkemidler som bidrar til å redusere forventet utslippsutvikling. Tiltak som gir reduksjoner på mellom 5,3 og 6,1 millioner tonn. Så mye er gjort. Og gapet, det som gjenstår, er altså 8 millioner tonn. Så har vi belyst hva er teknisk, praktisk mulig å gjøre av ytterligere tiltak som vil gi utslippsreduksjoner i 2020. Vi sier det er teknisk mulig å få til disse 8 millioner tonnene, men det kommer til å bli krevende. Nå har det tatt en beslutning i retning av at det skal være mulig å nå det målet. Det er bare 6 år til 2020. Tida går, og det blir vanskeligere og vanskeligere å få på plass virkemidler, investeringer som utløser endret adferd, som utløser de utslippsreduksjonene vi ønsker oss. Så det er viktig også hele tiden å ha blikket langt fremover. 2020 er bare et lite skritt på veien. Vi vet at FNs klimapanel forteller oss at i 2050 så må vi ned på kanskje i snitt 2 tonn per innbygger i verden. Vi er blitt bedt om å levere til departementet en analyse av hva skal til for å komme til lavutslippssamfunnet. Hvordan skal vi komme til lavutslippssamfunnet i Norge? Hvilke tiltak må på plass? Hva vil det koste? Hvilke valg må vi gjøre? Hvordan skal vi få til det skiftet? Det er en krevende rapport. Det blir en slags klimakur pluss, og vi skal levere noe på dette til høsten.
Så da skal jeg bare avslutte med et par ord, minne oss alle om at klimautfordringen den aller største utfordringen verden står overfor. Det vi mennesker som har skapt det problemet, og det samfunnet vi har, og det også vi mennesker som kan i stand til å løse problemet. Og så haster det veldig. Jeg glad for å se at det så mange som her, som vil være med og hjelpe til å finne løsningen. Så håper jeg vi får en lærerik dag på innsiden av FNs klimapanel. And especially, I'm looking forward to the interventions from Chris Field and Thomas Bruckner. Og da gir jeg ordet til Aslak Bonde, som ordstyreren vår for dagen. Takk for meg.